Ok, vi skal ha Stian Blipp på I dag. En enorm skapning og skikkelse I det norske underholdnings- og gamingmiljøet. Han huge. Men før det så måtte jeg ta opp litt ting, og jeg følte at det var en riktigere manner å gjøre det når det bare oss, meg, deg og Gjølle. Okay. Og det at jeg føler at jeg den eneste som setter inn brus kaldt. Alle tar brus. Alle tar brus, men jeg den eneste som setter inn kald brus eller brus I kjøleskapet igjen. Kødder du, jeg la nettopp I fryseren og inn I kjøleskapet og greier. Ja, ja, dere legger I fryseren, men så fryser de, og så de udrikkelige. Jeg den eneste som faktisk tar Mathia til å legge brus inn I kjøleskapet. Du glemmer den jo I fryseren. Det var jo Gjølle som glemte I fryseren. For faen. Det var jo Gjølle som glemte I fryseren. Ja, men det greit, vet. Jeg tar imot den tilbakemeldingen. Og så går den ut I andre øret, for det der bare bullshit. Jeg føler bare at hvis ikke jeg gjør det, så gjør ingen det. Og da har vi varm brus. Ja, og da har det dårlig stemning. Nå har vi en flaske med kald brus, som vi må spare til Stian I hvert fall. Fordi han tror jeg litt sånn fisefint på de brusgreiene. Ja, vi tenkte bare før Stian kommer så... Gutta har hatt en lang uke. Ja. Og vi bare må ta opp noen ting, fordi Snorre... Knulling Det her sier jeg hver jævla gang Før hver podd-spilling Ikke press på en sånn knullegjørne Eller damegjørne Fordi, nei, det jeg tenkte nå da var en litt annen vri på det Fordi normalt så det du som gjør knullinga Ja Men nå har du blitt knulla Hæ? Hva faen? Knulla, ja Sånn knulla Jeg har blitt knulla I form av en rævkjørt hårfrisyre Det kanskje derfor jeg sitter med parikk på nå også Og hette bare double protection for å være bombesikker Ja Nei, så jeg dro jo og skulle ta en liten stuss da på håret før det ble Halloween og helg Og jeg skulle ut på byen og hele pakka Tynne tuppene egentlig bare Tynne tuppene litt rett og slett Jeg var egentlig ganske fornøyd med sånn det var Men jeg så reklamevideo fra Coop Opsbygg Og bare sånn, ah damn, sånn vil jeg være på håret igjen Bare kanskje maks en centimeter kortere liksom mm. Og så sitter jeg der, jeg viser bildet av Coop Ops Jeg viser bildet av Instagramen min og alt mulig rart Og så tror jeg liksom at jeg har forstått hvordan det skal være Han klipper først rundt på sidene Bruker ganske lang tid på det Og så begynner han å gjøre noen rare greier oppå her Og så var jeg sånn, du, hva driver du med liksom? Dette blir jævlig kort Og da plutselig så får han sin egen teori om hvordan håret mitt skal være da. Og så tar han plutselig I meg en sånn fucka syk skin fade På siden av håret Så han dro fra maskinen? Han dro fra maskinen og bare vroom, Og det var etter han hadde klippet Så bare vroom, helt sånn syk skin fade Og da var skaden allerede gjort Og jeg satt der og bare, what the fuck? Jeg spurte til og med, hva driver du med? Og da ble han fornærmet Og så bare gønnet han på videre Og da turte ikke jeg å si noe mer, rett og slett Så han bare... Tok styringen, rett og slett. Ja, det gikk egentlig jævlig greit. Helt til frisøren bare gikk helt terroristmodus og valgte å ødelegge livet mitt I disse 3-4 ukene. Ødelegge livet? Hvor ille kan det være? Bro. Få se da. Bro. Nei, jeg har ikke lyst til å vise det. Jeg har venner som sier at de bokstavet blir tatt på sjokk. Over hvor jævlig håret mitt Jeg har sett mye støgge frisyrer Jeg tror jeg kan håndtere Altså folk blir sjokkert over hvor jævlig håret mitt Jeg har blitt skamklippt Sånn som de gjorde med de såkalte tyskertøsene Etter 2. verdenskrig Det er en forferdelig ydmykelse Jeg vil ikke stå opp om morgenen lenger Så du skal få se veldig kjapt Jesus Christ Det dritkort Faen. Altså, hadde jeg vel vært skinnet på siden Så hadde jeg vist bildet av Andrew Tate Sin hårfrisyr og sagt Sånn kan du klippe meg Nå ser jeg ut som en sånn ekkel brite Som driver og bare trasker rundt I, ja. Nå ser det ut som en brilleslange nå Ja, nei, så det tar på meg her Å fy faen Altså, det helt jævlig bra hårfrisyr mørkt Og det her var ikke på Cutters Det var ikke på Cutters For Cutters, der drar du hvis du har dårlig tid Lite penger Hvor og jævlig dårlig vurderingssendende Hvor sagt du? Jeg dro på Pelspels, som skal være egentlig et ganske decent sted Pelspels I Tolbugata, avdeling Schultzer heter det Vet du hva jeg hadde gjort hvis jeg hadde vært I din sko nå? Jeg hadde fått tak I nummeret til Elden ja. Jeg hadde kjøpt meg en jævlig dyr dress ja. Så jeg hadde tatt de motherfuckerne til kort, ass Jeg hadde gått I rettsaken med de Du hadde blitt, uten å kødde, du hadde blitt norske Johnny Depp jeg mistenker nesten at det her var med vilje Måten han bare oppførte seg på gjennom hele klippen liksom At han bare sadistjævel som ønsker meg vondt Og hvis det tilfelle at han gjorde med vilje Så håper jeg satan finner den frisøren Kidnapperen, drar ned I helvete og brenner den der for all evighet
Og hvis jeg hadde visst hvor den frisøren hadde bodd, så hadde jeg bæsjet i postkassa. Da kødde jeg ikke, men jeg bæsjer ofte som straff for, for folk jeg ikke liker. Ta de svina til retten. Få de til retten. Ikke noe nei, poeng å gjøre noe annet. Det er bare... mulig, jeg bare har vært jævlig uheldig, men i hvert fall hvilken frisørstol jeg aldri skal sette ræva min ned igjen. Og det på Pels, avdeling Schultzer. I Torbjørgata. Det bra du advarer oss. Hold dere faen meg langt unna. Det et drittsted. Jeg skal faen ikke til Cutters heller. Der var jeg en gang. Nei. Jeg ble faen meg skamklippet. Jeg så bare, altså sånn, det noen frisører som bare ser sånn, ok, det nice hodefasongen din, håret ditt, det nice hvis du legger det sånn her. Jeg tror vi klipper det litt sånn. Altså sånn, ta litt sånn kunstneriske friheter da. Når gode frisører gjør det, så blir det liksom bedre. Ja. Sånn som jeg var som frisør nå, som... Hun var lærling, og jeg var sånn, ja, ok, jeg driter jo litt i det, sånn, ja, det 200 kroner billigere hvis du tar en lærling, ja, ok, fuck it, da kjører jeg bare lærling da, samme faen. Ja, det må ikke gjøres. Men hun var jævlig flink da, fordi hun sa sånn, ja, jeg tynner tuppene dine bare, fordi du har tjukt hår, og det vil vi egentlig beholde, men tuppene gjør at håret ditt litt mer medgjørlig da. Ja. Og så ja, fuck it, kjør ditt løp du, og så gjorde jeg det, og da ble, jeg synes det ble jævlig bra da. Og det liksom når de flinke tar seg kunstneriske friheter, men de på Cutters, når de skal begynne å ta seg kunstneriske friheter, nei. Og han liksom impro klipper en svenske på meg. Ja. Fucking svenskesveis med det tynne huet mitt. Jeg ser helt jævlig ut. Ja, men det jo basically... Jeg så ikke så jævlig ut som deg, men fy faen, jeg ville saksøke, ass. Da hadde jeg ikke de økonomiske midlene jeg har nå, hadde dette vært... oppstått den dag i dag, så hadde jeg speeddialet Elden, bedt han rydde kalenderen neste måned, og så hadde jeg har en syk strategi på der, ass. Jeg hadde kjøpt meg dress, og så fått klarert sånn at rettssaken kan sendes på TV. Ja. Så jeg kan lage content gjennom hele tiden. Det er en bra strategi. Og så, for å bare øke den der, det perspektivet om at jeg har fått... at dette var en traumatiserende opplevelse for meg, og hvor jævlig det her var for meg, og syken min, og hvordan det har påvirket livet mitt i større grad enn at det faktisk bare en sveis. Så hadde jeg blitt trillet inn i rullestol. Ja. Og tvangstrøye. Med tvangstrøye og Elden. Jeg hadde grått. Svenske sveis. Jeg hadde grått. Jeg hadde malt ansikt litt hvitere, så jeg ser liksom syk ut. Jeg ser sånn, hva er det med han liksom? Det der nesten så jeg ikke trenger å fake en gang, for jeg har mindre lyst til å stå opp om morgenen nå. I helgen så kommer ikke jeg til å dra ut. Jeg grua meg til podcast-innspilling i dag. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle håndtere det. Neste uke kommer jo Sofie Lise som gjest. Vi skal på hytta til faren din neste uke. Det jævlig mye syke innspillinger som skjer. Og jeg kommer til å se ut som en harry motherfucker. Og jeg har ikke... det ødelegger levebrødet mitt. Ødelegger syken min. Ødelegger egentlig all motivasjon til å leve. Jeg kjenner jeg faktisk har blitt litt gladere, ja. Etter sveisen, hvis det lov å si. Du liker jo bare å føle deg bedre enn andre. Men, det hjelper jo at de ligger langt ned i grøfta. Men det litt sykt da, for nå jo gutta i bra treningsmodus her, og vi spiser jo kreatin og... Eller Gjølle begynte på kreatin i går. Jeg gikk inn på dassetteren, etter han hadde sittet der en halvtimestid, og lukta slo meg såpass kraftig at jeg kjente at kreatinen hadde begynt å virke med full kraft. Ja. Kanskje også litt mer enn full kraft, som vi på Paradise sier, 110%. For altså sånn, det der var faen ikke menneskelig, det Gjølle la igjen der inne, ass. Ja, jeg måtte puste med munn. Jeg puster faen aldri med munn. Altså, jeg kan løpe intervaller... med 200 i puls, og jeg puster fortsatt med nesa. Men jeg gikk inn på dass etter Gjølle. Da måtte jeg ty til munnpusting, ass. Gjølle er litt stolt av det, vet du. Ja, men han sitter og smiler nå, han er sånn... Lagunen hans inne på... Ja. Ja, han vil jo ikke gå ut virker. Der, han koser seg så mye, han inne på dass. Nei, så det kreatinet funker som faen. Den hitter hardt, ass. Kreatinfisene kommer samme dag, altså, som du begynner med kreatin. Ja, jeg får... For det treningsgreiene, det er vi en god slag, eller hva skal man si, godt driv om dagen. Fordi, og det er litt sånn interessant, fordi nå handler det om, det jeg har skjønt da, det er en kamp mot sulten. Det å, når man skal spise litt sånn sunnere og diet og sånn, det handler om å ikke føle seg sulten. Og da må du spise
store måltider som har lite kalorier. Ja. Altså en havregrøt med blomkålris og eggevitter og sånn shit som det, så du bare spiser luft. Du spiser en enorm bolle med luft som du sliter med å fullføre liksom. Ja, du hadde jo en helsikke syk bolle I går på 400 kalorier nå. Jeg kan ikke fatte at du fikk det med det. Jeg skjønner ikke at det var at det bare var 400 kals, men og Jølle og jeg vi så på eller hørte en podcast med en fyr på Joe Rogan som snakket om at han lever en sån här primalsk livsstil av hvor han spiser så aldrig 100% mätt. För ja. Han ska alltid vara I stand att försvara familjen från möjliga trusler. Han ska vara kapabel till att eliminera en vär trussel till en vär tid. Lite samma mentalitet som jag egentligen har. Det primal. Det kan han det är inte Liver King. Det är inte Liver King. Han är den andra dude. Jag tror han var Navy Seal och jag vet inte fan. Ja. Han har peiling han da. Han var gæren da. Men liker å I only eat the food I hunt og ja, litt ja, sånn type shit mentalitet ass. Ja, litt sånn maniac også, da. Men ja. I hvert fall og så tenkte jeg på det fordi I går så spiste jeg lagde et sykt måltid sånn 1200 kals eller noe. Jeg hadde en hel løk, en hel paprika, hel pakke karbonadedeig, en boks med hermetiske hele tomater, kastet mais oppi der. I tillegg litt vann En hel pakke cottage cheese Litt ost Og havregrøt Havregrøt jo ganske neutral I smaken du tenker, Havre opp I den gryta der ja, ja. Havregrøt og tomater Oh yeah, oh yeah Og mais Fordi havregrøt ganske neutralt I smaken I seg selv Sånn at du kan gjøre det salt Og på en måte litt fettete hvis du vil det Så jeg gjorde det Det var en enorm bolle Jeg brukte sikkert en halvtime på fullføring Det var sånn 1200 kalorier Og jeg blei så mett, ass. Og så jeg måtte legge meg ned. Jeg hadde så vondt I magen at det var... Jeg var så fysisk udugelig at jeg kunne ikke forsvart meg selv eller familien min mot en seksåring. Jesus, men da, altså, du, apropos å spise seg helvetes forderva. Det... Eller jeg kunne forsvart, da måtte jeg hatt en gaffel eller noe. Hvis jeg hadde treffet på en måte, I øyet eller hatt litt... Sånn stang med sånn elektrisitet på eller... Et Ja. Hvis jeg hadde et balte da kunne jeg forsvart på en måte en seksåring Ja, ja. Nei, du skal bare slå barn I selvforsvaret Så du må være litt forsiktig Det noen ganger vanskelig å vurdere ja. Om de truende eller ikke men det bedre å være på sikre siden enn ikke da Snarere et spørsmål til deg, helt ærlig Fordi det hørte jeg en annen podcast Så stilte de spørsmålet Hvis du skulle forsvart deg Mot 100 Eller hvis det kommer en 1000 tiåringer mot deg da Og så skal jeg prøve å drepe deg. Du har ett balltre. Ja. Hvor mange tror du klarer å slå ihjel før du blir tatt selv? Ja, altså... Oi, shit. Hva strategien? Man kan kun bruke balltre og liksom det man har I hendene. Ja, balltre og kroppen din da. Mm. Ok, for det første så hadde jeg gjort det naken. Litt sånn, bare for å skremme livskitten ut av det Det skal litt mer til å angripe en naken, psykotisk mann med balltre Enn noen som har på seg klær Ja, de går all in Og så hadde jeg bare stått Altså, jeg tror faen Du må sikre Blipper her Ja Blipper her, ja du måtte bare swinge oss Godt for skaller, tenker jeg Men hvor mange tror du har fått ned? 5, 10, 100 Du må begynne jævlig aggressivt da Bare dunke ned den første Prøv å flå den så mye levende du klarer Gjør et eksempel Kanskje sette... Må du svare kort fordi Blipp her? Ja, jeg tror jeg hadde klart alle. Nei, ok. Det hadde du faen ikke. Ok. Jeg tenker... 290. Jeg tenker... 290, det Du klarer jo å slå hardt. Nei, men du klarer ikke å slå mange og mange. Du må slå en og en I skallen, tenker jeg. Fordi da killer du. Det blir liksom på Tivoli da, når du kommer sånne der greier opp av et hull. Du må slå... Ja, litt sånn, ja. Jeg vil også slå hardt. Fordi da slå som du mener det. For da tar du ut... En og en og en Og da har du på en måte effektiviteten I hvert slag da Så jeg kreatinfiser da Så jeg har jo en liten fordel der også Men nå the man, the myth The legend The gamer Han her Ja, nice Så gjesten vi har med oss I dag Han har gjort mer eller mindre alt du kan gjøre innenfor underholdning Altså lista lang Profesjonell danser, beatboxer, programleder på TV Diverse podcaster TV-serier Nå med Amazon, eller jeg heter Fader ja. Skuespill også, det var jo den der hjem til jul Stemmer. Ja, og så har du jo selvfølgelig også liveshow på latter og, Ja, det helt vanvittig hva denne mannen holder på med Han skapt for underholdning Pornoindustrien har du ikke vært Nei, men det, jeg skulle ønske jeg hadde en sånn mørkere forhistorie ja. At det var sånn, mot alle odds
Så gikk så det ja, han var på gaten og tilbydde folk blowjobs i 4 år før han endelig fikk en break. Ja, men det kan jo hende, uten at noen vet det. Og si helt ærlig at du sugde en fyr for å få middag en dag, liksom. Ja, ja. Ja, for da er det litt mer punch i biografien. En skikkelig mørk historie. Ja, skikkelig. Det er klart det bygger opp en helt. Sånn Channing Tatum, for eksempel, som var mannlig stripper en periode. Han var det også. Ja, ja. På ekte. Men ja, for det, jeg vurderer å gå litt sånn dark offroad i et år eller to nå, så jeg kan også komme tilbake, sånn at jeg kan ha det vendepunktet i selvbiografien din, da. Ja, det det sant. For du går omvendt. Hadde bra suksess, ja. Og så bare valgte jeg at alt gikk til helvete, for å kunne komme tilbake og fortelle en historie. Ja, men da har du en god comeback story, da. Ja, comeback story resonerer med alle, liksom. Ja. Du kan jo bygge opp litt sånn ekstra sympati og følgebase, og litt sånn, åh, shit, Stian Blipp, og så er det litt sånn comeback. Ja, så er det comebacket. Sterke comebacket. Ja, ja. Comeback, det alle elsker comebacks. Ja, ja. Jeg får hylle av comeback. Ja. For virkelig være så langt ned at det sånn, nei, jeg var hjemløs, jeg sugde en fyr, jeg får en pølse på marken. Jeg synes, du måtte suge andre hjemløse for å på en måte få låne pappeskene deres. Ja, da suger du feil folk. Da, hvorfor ikke suge noen som har mer penger da? Så kan du bli rik på de greiene der. Onlyfans-damene og andre hjemløse, da dette tog. Ja, det er det verste. Hvorfor velger du alltid å suge sånn dritshady folk? Det er en dårlig vaktør. Ja, du tror så litt om deg selv, og du tror at de eneste som vil ha deg er andre som har det like jævlig. Det blir jo evig runkesirkel, de greiene der. Bare masse hjemløse folk som suger hverandre for pølser på nærmesten. Det skjønner jeg ikke. Men hvem spanderer? Det er noen bakmenn der som bare vil se. Det er alltid en til som suges, og det er det som aldri fikk noen den pølsa. Nei, det var ikke noen som fikk. Jeg tror det blir sånn evig sirkel, pølser går i sirkel. Akkurat som noen som stjal det første sykkelsetet. Altså det er jo bare sånn, da lager du en sirkel som bare går og går og går. Ja, ja. For da må du stjale et nytt sykkelsete. Før vi sklei ut på, før vi sklei ut ganske tidlig i den samtalen. Nei, det er jo det som er planen. Vi kom til introduksjon, og så var vi rett over i sugefilosofi. Ja, men jeg snublet litt i introduksjonen, men uansett da, det er veldig stas å ha deg her. Ja. Hele Norges rabagast, Stian Blipp. Det er veldig kjekt å være her, altså. Ja. Det er deilig. Du er en juggernaut i norsk underholdning. Du har jo faen meg holdt på i 10 år eller noe. Du begynte, begynte du i den, ikke X-faktor, men Norske talenter, første sesong. Ja, det var det første TV2-greien jeg gjorde. Wow. Jeg begynte å gjøre stand-up da jeg var sånn 17-18 år. Og så fikk jeg jobb i P5 morgenshowet i Bergen. Så da begynte jeg å gjøre radio der, da jeg var sånn, ja, det var 19 år, tror jeg. Og så fikk jeg jobb i P3, flyttet opp til Trondheim, jobbet i NRK P3 der oppe, laget et program som heter Verdens rikeste land. Og så fikk jeg ut av ingenting. Det var en sånn, altså jeg var på rett sted til rett tid, rett og slett. Fordi at urørt final skulle gå stabel, og da var det egentlig han Tarjei Strøm som skulle lede det. Mm. Men jeg fant han hadde ledet et par ganger, og han er... Han er en rockete musikkfyr, selvfølgelig skal han lede det. Men da skulle han med datarock, tror jeg, hvis ikke jeg husker helt feil. Han skulle med datarock og spille inn en eller annen plate i LA eller noe sånt. Han kunne ikke. Oi. Og da tenkte jeg sånn, er det noen andre bergensere med tatuering her? Det var en bergenser med tatuering der oppe. Det var eneste, tror jeg, eneste kvalifikasjon man trengte for å lede urettfinalen den tiden. Så da fikk jeg lov til å lede det. Og dagen etter at jeg ledet det, så ringte de fra TV2 og spurte meg om jeg begynner å jobbe der. Og så gjorde jeg det, og så har jeg bare peist på siden det. Fy faen. Det bare klaffet, og du nailet det. Ja, det var... man skal liksom være ydmyk nok til å si at man har hatt litt flaks også. Ja. Men... Ja. Du har jo talent også for underholdet, da. Man skal ikke si seg det. Og heldigvis. Dæven døtte så mye greier du har holdt på med, da. Ja, du har faen meg helt gjort. Sinnssykt. Du har gjort alt, liksom. Men man skulle jo tro at du må ha sugt noen for å få til noe her. Noe av det du har gjort. Jeg venter fremdeles. Ja. Jeg venter fremdeles på at noen sier sånn, ok, men nå er det sugen skal til. Ja, for... Og da er jeg villig til å si sånn, du, jeg har fått det så lett frem til nå. Det er greit. Ja. Den kuken skulle jeg fått tidligere, egentlig. Ja, jeg føler at den fakturaen må betale. Ja. Det er litt sånn karma. Snorre, han har jo... lufta tanken om egen podcast, og da sier jeg at muligheten ligger der. Ja. Det er bare... Pay up, son. Det står på vilje. Ja. Ja, eller disiplin, om du vil. Det står på vilje og skills. Ja. Jeg må ut av den cockagen her, ass. Det blir holdt i fange. Nei, men
Hva synes du, for du, når du har, vi snakket litt om det også, for du hjalp litt med liveshow, og det var det vi snakket om forrige gang. Ja. Og der har du jo lykkes som faen med det Circus de Blipp, det ikke det? Ja. Og så har du jo, altså, jeg vil si du har gjort liksom mye variert I underholdning på et nivå da. Hva du synes var gøyest, liksom skuespill, lageprogrammer, eller ja? Altså, jeg jo så jævlig glad å lage ting. Jeg synes det det, det gøyeste, og det, jeg tror det det som har gjort at jeg også har gjort så mye forskjellige ting, for jeg blir veldig rastløs, så når jeg har laget en ting, og jeg på en måte ser om det funker eller ikke funker, kan det fort bli rastløs, for da er det så å lage en ny ting. Men det nok scenene jeg synes det gøyest. Okay. For det minst bullshit. Altså, du kan ikke fake det på noen måte. Det ikke fire tekstforfattere og tre regissører som står bak deg og sørger for at du klarer deg. Det du har en del hjelp, hvertfall jeg hadde det når jeg lagde det, men når du skal ut på den scenen der, da du alene I 1 time og 15 minutter. Det deg og publikum, og du må bring the shit, eller så spiser jeg deg levende. Og den der... Råskapen, liksom. Ja, den, jeg elsker den. Jeg synes det den beste. Ja, for du startet med stand-up, det jo scene. Ja. Du holder jo veldig kokende på latter, blant annet, og har show der og sånn. Men jeg mistet det en periode. Fordi at jeg var en veldig sånn... Jeg elsket å stå på scenen helt fra jeg var ganske ung. Og så plutselig så kom jeg inn I TV-greiene. Og så I løpet av de 3 første årene mine på TV, så tror jeg ledet 6 programmer. Fy faen, da du aggressiv, ass. Da var det aggressivt, og da ble det veldig liten tid til å på en måte stikke ned på en kvelling og gjøre noe stand-up-gigs og sånt. Og så ballet det bare mer på seg, og så, til slutt så satt jeg og tenkte sånn, faen, nå har det gått sikkert 6 år siden jeg på en måte gjorde det skikkelig. Og det var en sånn hjertesorg, for det var, sånn, det var litt den der feelingen av å miste seg selv. Fordi det begynte å kjenne sånn, har ikke det så gøy med å lage TV lenger, har ikke det så gøy med det ene og andre lenger. Og det tror jeg, for at man tar vekk denne farefølelsen. Ja. Denne feelingen at, ok, I dag kan jeg gå til helvete. Ja. Altså, det jo det som litt... Flopper, ja. Det jo det som litt deilig. Altså, ja. hvis man tenker at, I dag kan det være det beste som jeg noensinne har gjort, eller det kan gå strak til helvete. Ja, for det jo... Men ja, når du... Det kanskje litt for deg som... Når man har... Vet ikke hva man skal kalle det, liksom talent eller noe, så det jo digg kanskje med den råskapen, fordi når det publikum der, så sier du enten noe som funny, og da ler alle, eller så ikke det, og da det bare helt stillhet, ja. Blant 1200 mennesker, liksom, ja, der, og sånn, der kjenner du på, ja. Der kjenner du jævlig greit på. Har du noen gang floppet sånn drithardt, bare sånn, våkner dagen etter og har helt mye? Ja, mange ganger, ja. Mange ganger. Sånn spesielt I begynnelsen, så jo det så jævlig sånn, I begynnelsen så har jo ikke du peiling sant? Det sånn ok, jeg bare går opp her med dette greien her jeg har tenkt ut hiver det ut, og så det annen hver gang nesten hvor du går hjem og tenker sånn jeg bare må begynne å ta meg inn I utdannelse ja. Og annen hver gang du kommer hjem og tenker sånn jeg kan knuse biler med hærene mine ja. Det du tenker, for du sånn ja, det fucking shit, motherfucker ja, altså, hvis en bil treffer meg nå så må vi melde, da må vi ta skademelding på bilen. Det sånn du, altså når du gjør en bra stand-up gig, så det sånn du føler deg. Det bare sånn, jeg kan skyte fucking laser ut av balen. Ja. Det en sånn sinnssyk power. Og så helt motsatt, hvis det går til helvete, da sitter du og tenker sånn, ja, ingen som liker meg. Fy faen. Ingen liker meg. For du har stått litt stand-up. Ja, jeg har bare stått 3 ganger, ja. Så det ikke noe å skryte på seg da. Men jeg skjønner liksom hvordan det. Det mye mer jobbaktig og mye vanskeligere enn det man skulle tro. Folk tror det nesten så de improviserer på scenen og sånn da, men det egentlig mye greier bak der altså. Og det der tilbakemeldingen du får fra publikum sykt direkte da. Ja, og han ærlig. Ja. Han ærlig, altså sånn, du hører med en gang om de synes det gøy eller ikke. Ja. Selv om du får litt latter, så kan du høre sånn, dere synes egentlig ikke det var så morsomt. Nå dere bare grei med meg her. Ja. og så, som du sier, det mange som tror du bare går opp der og vittig. Mm. Man skriver det, går opp og prøver det, og så tenker man sånn, åh faen, kanskje jeg må ligge litt mer trykk på de ordene, kanskje jeg forteller det med feil energi, ok, jeg må skrive på nytt igjen, og så etter at man har gjort alt det, da må man liksom prøve å begynne å ha hjernen litt åpen for hva som skjer ute I publikum og sånt. Ja. Plutselig så sitter den fyr med høen sin inne I publikum, og I begynnelsen så man liksom såpass opptatt av å bare fuckings overleve at det gidder ikke man å ta inn. Men etter hvert så det det som gøy.
når du kan være så til stede at hvis noe skjer I rommet, så du der. Og du kan ta det inn, og du kan transformere det inn til humor. For hvor lang tid brukte du liksom... Hvor lang tid brukte du på å få den følelsen på publikum? For den... Ja, den tok nok en stund, men jeg var veldig heldig, sånn, tror jeg, som hadde på en måte stått mye på scenen før jeg begynte med stand-up. For jeg var sånn, allerede fra jeg var sånn 13-14, så digget jeg å gjøre litt sånn, gjorde litt teater, gjorde litt... altså, på skolen min var veldig flink. Vi hadde en litt sånn bondete skole utenfor Bergen. Og vi hadde en lærer som var sånn jævlig glad I å spille gitar og lage show og sånn. Så hvert sånn halvår, så var det alltid noen greier vi skulle gjøre I gymsalen. Vi skulle spille noen gitar, vi skulle synge litt, vi skulle danse litt og sånn. Sånn at jeg var jo en av de... Altså, jeg viste meg som en oppmerksomhetssyk jævel ganske tidlig. Det må det være. Ja, ja, ganske tidlig fremme som viste klare narsissistiske trekk. ganske tidlig det. Men det som jeg tenkte på med stand-up, det på en måte såpass hardt eller rått da, at hvis man mestrer det, så kan man jo, og det har du gjort da, mestre så mange andre roller også. Jeg mener at det noe å anbefale til absolutt alle som har lyst til å drive med underholdning. Men, altså, og det betyr ikke at du trenger å drive med stand-up. Men det å gjøre stand-up en del, enten før man går inn I det, eller mens man går inn I det, det gjør at man får et helt insane grunnlag. Altså et helt insane grunnlag, for du må bli kjent med deg selv på en helt sånn jævlig måte. Ja. Hva kan jeg? Hva jeg ikke god på? Hva det jeg liker? Hva jeg ikke liker? Hva liker jeg å snakke om? Alle de greiene, så du må ta så jævlig oppgjør med deg selv da, I den stand-upen. Og du kommer til å oppleve at fulle folk kommer opp på scenen og tar fra deg mikrofonen. Og, fy faen. Altså, det så, du liksom I the bootcamp da. Sånn at når du kommer ut av det. Det skyttegraven, ja, liksom. Det skyttegraven. Ja, ja. Og hvis du kommer ut der og plutselig skal lede en idolsending, så tenker du, helvete, dette jo jævla ordentlig. Ja. Dette, her det jo ingen som klikker, eller, og folk klapper når han klapper, fyren sier klapper. Det jo kjempe-chill. Walk in the park. Ja, det blir plutselig walk in the park da. Ja, for det det jeg tenker da. Også da jeg har en programlederrolle, det jævlig lett, fordi du vant til å stå på scenen med å måtte krige, liksom, mens her så det bare... Ja, du har stått oppe I Glomfjord med 50 superdrita nordlendinger som skal liksom rope fittevitser samtidig som du snakker. Ja. Da plutselig liksom en idolsending jækla hyggelig. Ja. Og så det jo litt skuespill også, fordi for det jo som man skriver jo litt manus og tester jo de jokesa, og det må jo legges frem som om det første gang du sier det, liksom. Mm. Og det jo skuespill som faen. Det det. Og man skal også gjerne sånn fortelle deler av historien med en viss feeling, sant? Og ja, man lærer seg spille på flere strenger enn det man pleier å gjøre. Var det sykeste du opplevde på en scene da? Nei, jeg tror det var, jeg hadde et stand-up show for, jeg ble leid inn for å gjøre stand-up show for et kjøpesenter, altså James Bond-festen til et kjøpesenter oppe I innlandet. Fett. Og da skjønte egentlig, altså det jeg kom og så folk liksom ankomme festlokalet, så skjønte jeg allerede hvilken liksom, kveld dette kom til å bli. For det var rajestemning sånn 6:30 i det jeg kom i bil og skulle liksom gå inn backstage der. Og så går jeg inn og starter kveld, for jeg var liksom konferansier med å skulle ha stand-up utover kveld. Og så I det jeg på en måte begynner å snakke, jeg har ikke sagt hei engang nesten, så det en fyr som spyr oppe I forretten sin. Altså etter det første bordet. I forretten? Ja, bare sånn sitter med armene sånn foldet, ser ned I maten og bare... spyr ned forretten. Blir hentet av vakten, sånn nærmest dratt ut av lokalet. Og da klokken sånn 6:50. Jeg har sagt, hello for guys, dette her. Ok, greit. Vi der I kvelden, så vi går på helgen allerede. Og jeg tror sånn, jeg skulle ha sånn fire innslag, og på sånn underveis I andre innslag, så tenkte jeg, det ikke vits å bruke ord lenger. Ord kastet vekk på denne gjengen her. Så da begynte jeg bare å gaule, og hadde sånn allsang, og jeg kastet alle manusarkene bare rett I søpelet, for jeg sa, her folk som har lyst til å høre det det og prompevitser. Det det vi har lyst til å høre. Det ikke vi som snakker her nå lenger. Så det liksom, det de der man tenker I bil hjem.
skulle man tatt seg en utdannelse da? Ja. Skulle man fått seg en skikkelig jobb? Så du promper på scenen? Ja, det du har bare liksom falt ned på disse nivå. Pappa har en viktig jobb liksom. Ja, pappa var og sang Living on a Prayer for 50 drita folk i dag. Så han redder liv. Ja, det er fett. Altså, det kommer seg på noen scener, altså, det tror jeg fett. Ja. Vurderer jo å ha noen live podcast og sånn. Ja. Har du gjort det før, eller? Ja, og det jo kjempegøy. Men det som på en måte er så deilig med live podcast, at da kommer folk som har lyst til å... Altså, de kommer fordi de har lyst til å høre dere, fordi de liker dere, sant? Ja. Så hvis de kommer på kontoret live podcast, så er det fordi de hyller det. Og det er veldig deilig for de som sitter på... For dere sitter på scenen, sant? At her er våre folk. Eller publikum man vil ha. Det ja, og de er koblet på av vår humor. De liker sånn at du kan leke på en helt annen måte, sant? Men det som er jævlig med å gå på stand-up-scenen som en av fire på en kveld, så er det sånn, mest sannsynlig, ikke mange som vet hvem jeg er, kan være de hater meg, kan være de liker de drøyting, ja, liker de, hva er de liker for noe? Jeg aner ikke. Men jeg må bare si min ting, og så får vi se hva de gjør. Så jeg hadde gått for en live podcast. Ja, det høres veldig mye deilig ut. Jeg er grisegira, ass. Ja. Og det er sånn når du sier, ass, når du sier en joke, fordi vi hadde jo sportsklubben live, ja. Og da satt man jo på stolen og pratet liksom. Man hadde jo et opplegg man skulle gjennom og litt greier på skjermen her og der og sånne ting. Men når man sier en joke og så hører man bare latter fra massene, det er bare sånn du blir, du kan bli gal av det. Ja, det er alfa. They love me. Sover ikke alene i natt, ass. Ikke faen. Jeg skjønner at man kan bli en villain av den skitten der, ass. 100%. Altså, og det er jo derfor mange, i hvert fall historisk sett, har blitt det. For det er den feelingen der, hvis man kjenner på han så ofte, og begynner å tro på han, da er det en slippery slope, altså. For, hvis du, for det er akkurat når du står der oppe, ja, da er det jo det shit. Det er ikke noe tvil om, folk klapper, folk høyer. Men når du går ned derfra igjen, da er det bare just another asshole. Ja. Og det er det som er viktig å huske på. At når man kommer ned derfra... Du er ikke god amongst menn da. Da må du roe deg litt ned. Men der oppe på scenen kan du få lov til å være det. Og den feelingen skal man kjenne på. Man skal liksom hylle den feelingen. Men det er de som kommer på jobb dagen etterpå. Og for en del tror de er god amongst menn. Ja, det er de som sklir litt utenpå. Sant, Oskar? Det må vi gjøre, ass. Det må vi fikse. Ja, fordi jeg har tenkt litt på det der. Og det er som de sier, you either die a hero or live long enough to see yourself become a villain. Ja. Og jeg tror det er på tide at jeg blir kjørt over en buss nå. Hvis ikke så kommer ikke det her til å ende bra. Du er litt sånn Grayson William noen ganger. Og ofte litt over. Og du er glad i å være... Ja. Jeg sier det ofte, men når du drikker, så blir du litt sadist. Ja, men altså, hvis ikke vi hadde hatt villains, så hadde ikke vi hatt heroes heller. Altså. Nei, ikke sant? Jeg spiller en rolle her, ja. Du spiller også alle gode, det er fint det. Men du har jo barn og familie og sånn nå. Så er det jo, som familieprogram, ser du noe på Maskorama, eller? Jeg vil ikke prøve med det igjen. Det er ikke det de med masken. Ja, det er de med masken. Ja, det har jeg faktisk ikke sett. Nei? Nei, man får kanskje ikke sett på det. Det går live, eller? Nei, det går ikke live. Jeg vet ikke, ass. Nei, det aner jeg ikke. Du får ikke sett på det hvis man står på scenen eller noe sånt. Men, nei, det ville jo vært vanskelig. Ja, det ville vært vanskelig. Hvis det hadde vært tilfelle. Da hadde jo det vært vanskelig, selvfølgelig. Nei, hvis du hadde sett på det, hvem er favoritten din, da? Hva heter han med boksehandskene? Rabagassen? Ja, det er det han heter. Han sa boksehandskene og sånt. For dere husker ikke, jeg har ikke sett på det selv. Nei, for du fant noe... Nei, jeg har ikke gjort... Har du funnet noe juice? Ja, jodel, vet du, det er vår beste venn. Åh, har dere fundert jodel? Jeg tror det hadde ødelagt så mange mennesker sin at det ikke fantes lenger. Jo, nesten alle gjestene bare måtte, gidder ikke å ha noe med jodel å gjøre, men vi søker opp gjestene og knytter dem sammen med jodel igjen. Og det er ikke alltid pent. Nei, det er ikke alltid pent. Det var en som sa til meg en eller annen gang, og dette er et par år siden, men jodel hadde sagt at jeg hadde murt ned noen folk på et eller annet utested i Sogn eller et eller annet. Og da satt jeg på liksom et hotellrom i Bergen og var sånn, hæ? Ja. Mura ned noen? Ja, bare sånn. Det var noen som hadde bare sendt meg en sånn screenshot av en jodel da.
Og der var det sånn noen som fått med seg at Stian klinket ned en fyr på et utsted i Sogna eller noe. Det var liksom en som lignet på deg eller noe? Ja, Stian klikk etter han. Eller var fyr som bare skrek dette for Stian Blipp og murte ned. Nokker ned noen på vegne av Stian Blipp. Ja. Så sant det heter Stian Blipp. Så skal du få deg på kjeften, sa han. Ja, men de bare lager faen, ass. Ja, men det er det følelsen av. Altså, jeg ser av og til på X on the Beach sammen med damen, for at hun spiser trash TV etter frokost. Ja. Og der er det liksom samme greiene. Altså, de har den greien der. De står og sier i kamera sånn, jeg er keen på å lage litt helvete i kveld. Det er det de sier. De bare ser etter den i kamera. Jeg kjeder dem litt. Kim på å lage litt helvete i kveld. Ja. Og så kommer festen. Alle koser seg. Så er det fyr som bare dropper sånn. Du sa jo at du ville ligge med han i går. Men nå sier du at du vil tilbake til eksen din. Og så sier han, nei, det har jeg ikke sagt. Ja, det sa du. Og så blir det et helvete. Folk skriker og kaster ting på hverandre. Oh, og sånne folk tror jeg det er jodel. Folk som bare sånn, vet du hva? I dag skal jeg lage litt helvete. Ja. Så du at Maria Mena blottet seg, og så er det faktisk, hæ? Ja. Gjorde hun det? Og så baller det på seg, så blir det plutselig en litt sånn urban sannhet. Men det ikke sånn som de sier i Batman, at han sier det til Joker, at noen mennesker vil bare se verden brenne. Yes. Og de finnes. De finnes, og de finnes også på Jodel. Jodel er skapt for de som vil se verden av, og for de som vil se verden brenne. Mm. Ja, jeg tror ikke det er liksom, det er ikke... Det er nok ikke dessverre de som kommer til å redde verden, tror jeg. Nå er det mulig å generalisere, men jeg har på følelsen av at ikke de redder verden. Men det er jo mye ærlighet på Jodel også, vet du, fordi det er jo helt anonyme, så de kan jo si hva de vil uten å være redd for å bli bøsta. Ja, man må bare kjøre litt slalom mellom hva som er sant og ikke, og ha litt tunga rett i munnen. Ja, for det er det som er gøy, ikke? Hvordan gjør man det når alle er anonyme? Fordi at da er det ingen som blir holdt til å være ærlig, da. Da er det ingen fail-safe. Hvis alle er anonyme, og du må ta slalom mellom sant og usant, så er det helt umulig. Det er ikke noen måte å sjekke hva som er sant og usant. Det er null fallhøyde for de som legger ut noe. Liksom. Ja. Du kan jo velge å vrake da, med å lage din egen virkelighet. Det har du det. Det er det som er problemet. Ja. Så jeg velger å tro på den Stian murte ned en fyrer i Sogn, men velger ikke å tro på den der at korona er ekte. Det er liksom, det funker ikke helt. Men du er fra Fana i Bergen, er det det? Nei. Those be fighting Åsane. Words. Nei, those be fighting den words. Norddelen. Der er du på det. Den norddelen i Bergen. I Fana? Nei, ikke i Fana for faen. Men det er sør. Altså, nå Fana er en slags... Hvor lenge de er på podcastene? Fana er et høl i Bergen. Altså, Fana er Frogner. Fana er Frogner. Åja, okay. Er det Frogner? Ja, det er Frogner. Okay, så det er den nordlige delen som jeg hører det? På en måte. Altså, jeg er fra et slags hølete sted, men jeg hyller det. Jeg er jo skilsmissebarn, så jeg er 50-50% fra et sted som heter Åsane, som i hvert fall da jeg vokste opp var ganske sånn rowdy sted, og 50-50% fra et sted som heter Fyllingsdal, som også var et ganske sånn rowdy sted. Det er liksom to steder som anses å være litt sånn røffe steder. Det har blitt bedre, nå har det blitt bedre, nå er jo ting litt smooth der ute, fått IKEA og greier. Men nå er det, så jeg er fra et sted som er Salhus utenfor Åsane, så det er der, det er så langt, det er så langt ifra Fana så du får det. Okay. Det er anti-Fana. For vi snakket med Ylvis, men de var fra Fana, tror jeg. Ja, de er fra finere strøk, ja. Ja, det kan jeg skjønne, ass. Det er derfor du har sånn piercing i øra, de har ikke det. Ja, de har ikke det. De får litt vondt og sånt. Ja. Det er liksom, jeg synes det er litt aua. Det blir litt gangst. Men ja. Da snakket vi om Fana. Det er jo grunnen til at, Bård har så langt hår en stund. For han synes det var vondt å klippe seg. Og sånn er det på Fana. Jeg også synes det var jævlig vondt å klippe meg. Det er derfor jeg også har vondt langt hår nå. Fordi jeg ble skamklippt så jævlig. Jeg hadde en liten session på det før du kom da. Men det gjorde vondt, rett og slett. Men betalte du penger for det, eller var det kamerat? Jeg endte jo opp med å betale for det da. Ja, okay. Men jeg så like jævlig ut etter jeg ble skamklippt med neglesaks i forsvaret liksom. Så men hvor var dette du klippet det da? På Pelspels. Var det? Som egentlig skal være ganske bra. Det kan være jævla bra, ja. Kostet 600 spenn. Ja, men den oppe på Vulkan, eller den nede på Jungstorget? Ja, den er i Tolbugata. Ja. Ja, okay. Så det var bare helt jævlig. Jeg har klippet meg mye på Pelspels, og jeg har vært heldig der. Men du fikk altså han som hadde første dagen, du da. Ja, han som ville meg vondt, var det han jeg fikk. Ja, for jeg har sett
Så når vi jo ikke viser sveisen nå, men, men du kan ta mitt ord på det. Jeg har sett mye jævlig sveiser opp igjennom, altså virkelig. Og dette her, Snorre, det var noe av det jævligere. Folk sjokkert. Det ingen som har sagt at det, ingen har prøvd å trøste meg. Nei, det ikke så ille. Folk, folk tar bare, ja, men det, det vokser ut da. Det liksom det, det beste de kan si. Altså, at du kommer ut av leiligheten din og stiller opp på jobb. Om morgenen og sammen med den sveisen, det står respekt av. Altså. Ja. Altså, det som vi sier, det noe som bare du ser verden brenne. Ja. Og dette var sånn fyr. Ja. Han stod opp og tenkte det samme som X on the Beach-gjengen. I dag jeg keen på å lage litt helvete. Ja. Først jeg får i stolen, og så blir fucket. Han har levd lenge nok jeg til å se seg selv. Skulle, altså, det egentlig... Jeg kunne gjort ganske mye for å prøve å gjøre livet hans surt, egentlig. Ja. For da blir det litt sånn payback. Kanskje, men, du, kanskje du må lage, altså du må stille deg opp i en slags servicenæring som han helt avhengig av, tannlege, etter. Du må bare gå på sånn 7 år så langt run, bare for å kunne ha sjansen til å ha revenge om sånn 7 år. Ja. Bli lege, for eksempel. Pilotutdanning. Om sånn, sånn 7 år så bare er han hos tannlegen, og så kommer du med sånn maske. Ja. Ja, ja. Og så når han gaper akkurat at han har fått morfin eller noe, så, ja, så drar du av masken sånn. Ja. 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 Ja, ja. Han kommer inn her på tannbleking, mister 5 tenner og... For en hestetenner. Jeg bare hestetenner. Ja, men det tror jeg er en jævlig god idé, faktisk. Ja. Eller, ja. Men nå, den beste revengen, den tar lang tid. Ja. Ja, det som er sånn 10 år. Husker du meg? Ja, ja. Jeg har brukt de 10 siste årene på å bli en renommert tannlege som alle vil til, bare for å gjøre dette. Jeg blir postmann og knuller kona hans etter ja, han sånn. Ja, bæsje til postkassen din. Oppe i brevet, oppe i inkassobreven din, så er det bæsje. Ja, men det, det har jeg faktisk, det hadde jeg visst for en måte, så kunne jeg faktisk vurdert det. Jeg bruker ofte bæsje som et virkemiddel. Du har ganske mye makt som postmann, så kan du ta alle inkassobrev, som du sa. Mm. Bare ta, plutselig, altså det kommer masse saker på deg. Ja, ja. Ingen vet det. Nei, nei, nei. Nei, det regningene. Ja, gjemme alle purringene. Ja. Ja, det er bra. Men du har, når du har... ja, du er vel, har jo på en måte bygd det svære showet og alt sammen som du har fått det nå, men hva er planen videre? Vet du hva, jeg er jo altså jeg er oppriktig på sånn sted i livet jeg har vært det siste året, hvor jeg er faen ikke helt sikker. Det er litt digg det også, kanskje? Det er noe digg med det, men det er også det er jævla rart, for det er så, jeg har alltid hatt en sånn blodtørst. Altså, jeg har alltid hatt lyst til å og klare mer, og klatre mer, og jeg har vært veldig sånn aggressiv da. Ja, pushe på større og bedre. Og, ja, men så nå, jeg vet ikke, jeg ledet scenkveld, hatt mitt eget sceneshow, fått 2 kids, alt mulig, så jeg bare 32 år gammel, og da er det litt sånn, jeg er litt sånn usikker på hvor jeg skal gå videre, for å på en måte, og ikke at man skal helt inn jakte den der feelingen hele tiden, men, det er jo veldig sånn berusende og veldig deilig og vanskelig å ta vekk fra personligheten sin og ha lyst på den greien der og pushe. Men jeg vet ikke, jeg blir fortere lei nå, merker jeg. Altså sånn, du spurte meg ganske tidlig om sånn, det å lage tv-show for eksempel var gøy. Det er en sånn ting som jeg kjenner at jeg er litt lei, fordi at det er, hvis man er en kreativ person, så er det å lage tv-program et helvete. Fordi at du skal først komme på en god nok idé til at noen har lyst på den, og da er du bare 3% av veien. For da sier folk, det vil vi ha, kjempegod idé, folkens. Så går du i gang, så skal du faktisk lage det, og så kommer det 3 stykker fra den kanalen du lager det for på besøk, og sier sånn, du, vi har tenkt litt. Så tenker du, åja, har dere tenkt litt? Sier sånn, du, vi er litt keen på at det skal være litt mer sånn. Og så bruker du 2 uker på å prøve å krangle deg ut av at det ikke skal være sånn, og så får du jobbe litt til, og så kommer de tilbake og sier, du, forresten, vi er keen på å ha litt andre folk på det prosjektet. Og så går man, og så til slutt så går det, kanskje et halvt år, og så sitter du og tenker sånn, hva var det vi egentlig holdt på å lage? Skulle ikke vi ha en sånn kung fu show her? Nå har det blitt... matshow. Nå har det blitt sushi-kjøkken. Og så blir man litt sånn litt lei og skuffet, for til slutt så blir man litt sånn, kan man bli sånn sliten, ja greit, da blir det sushi ja, med Hellstrøm og ko. Det får være greit, vi hadde lyst til å lage kung fu show, men nå er jeg lei av å krangle. Så nå lager vi det, og så får vi heller prøve igjen neste gang da. Og så... For er det alltid så sjukt mye kokke med å lage bare søl da? Jeg føler liksom det er noe jeg hører fra alle ja, som driver i bransjen. Jeg tror det er tiden vi lever i nå, altså, for du kan tenke deg for 20 år siden så var det...
det var liksom 3 TV-kanaler da. Ja. Og var x antall ting som man så på, i hvert fall her i Norge da. Men så nå skal alle konkurrere med alle. Så det sånn, det, grensen litt sånn fjernet da. For det ikke noe sånn at TV for eksempel bare på TV lenger. Sånn. Det også blitt en streaming-krig. Ja, det sant. Sånn, så selv om NRK er kjent linær TV på en måte, folk sitter seg ned for å se på, ja, for eksempel Maskorama. For å bare dra et program ut av hatten. Ja, ja, et tilfellig... Og så... men så skal de jo fremdeles ha store streaming-satsninger, sant? De vil ha streaminghus som går på gaming, de vil ha en NRK-player hvor program kommer kun på NRK-playeren. For det for at de også skal konkurrere mot YouTube, mot Netflix, mot HBO, mot Amazon, og mot, mot absolutt alle. Sånn at det ingen som tør å gøtse skikkelig lenger. Mm. For de så redde for at de pengene som blir brukt, den tiden som blir brukt, ikke skal kunne ta opp krigen da, mot de andre. Ja, ja det... Men det, jeg føler liksom, hvis du har litt sånn kortere vei fra liksom idé til produkt, da blir det gull. Det kan bli litt fetere og råere og litt det, mer action da. Ja, men hvis du får lov til, hvis du får lov til og, sånn som, det er jo det som jeg synes er fett med det som dere har gjort på VGTV og sånt, Oskar. Det er, la oss være ærlig, det er mye drit. Ja, ja. Men det er jævla mye bra også. Men, ja, takk for det. Men hadde ikke man fått lov til å gjøre driten, og det som er midt imellom, så hadde man ikke fått det dritbra heller. For man må, hvis man kan gå på og teste shit hele tiden, ok, jeg har en idé, kan være drit, kan være dårlig, gå og tester den. Ok, den var bra, den liker folk. Ok, da vet vi at dette her funker, greit, da har vi litt mer data. La oss prøve dette her, det gikk til helvete. Ok, da la oss prøve å gjøre mindre det, eller hvis folk har dritmye tro på det, la oss prøve å finne ut måten vi kan gjøre akkurat den tingen litt bedre på. Mens når du skal gå på med ting som før noen har sett det, 17 stykker skal prøve å finne ut hva som det beste eller ikke, så ender man opp i stedet midt imellom, hvor ingen elsker det, hvor ingen hater det, mm. og det ingen rom for å på en måte bygge programmet eller det man driver med blir, i fart. Det blir hjernedøtt og hjerteløs underholdning da. Ja, men det jo det som så, som jeg alltid elsket, og på en måte misunnet de som driver med YouTube eller sånne andre ting, hvor det er bare sånn, jeg bare tester det. I dag har jeg lyst til å gjøre den tingen, og så er det noe som fester seg, som man fortsetter med, som blir på en måte en favoritt, og så er det noe som man driter i å gjøre fordi det ikke funket, eller man hater å gjøre det. Altså, mm. Den der makten over eget innhold. Da. Ja, for det er veldig sant som du sier. Altså. Fordi vi snakket jo om forrige uke på mandag eller sånt nå. Ja, faen, skal vi lage en video hvor Snorre får 1 krone per kalori han klarer å spise? Ja. Og bare, fuck it, vi gjør det på fredagen. Og da var det sånn, ja, da begynte vi fredagen på hotellfrokost. Snorre fikk i seg 100 gram majones og mye annet shit, så... Ja, det ble, ja, 3000 kals ja, altså bare så mye shit du spiste. Og endte jo med, altså fikk en 5000 kroners bonus da hvis han klarte å spise over 10.000 kalorier. Ja. Og så spøyer han jo på sånn 9.990 liksom, så var bare. Ja, for det, da går det da i minus kal. Ja, minus 1000. Ja. Oh, ja, okay. Og så var det 9 sekunder før tiden gikk ut, og jeg hadde lov til å spy og sånn. Det var dramatisk. Kanskje ikke spoile alt da, men det var helt sinnssyk. Får du med deg inne på? Ja. For å se mer, gå inn på. Ja, det var faen meg... Det er sant som du sier, ass. Det var det bare sånn, ja, oppstående det på mandag, fuck it, vi kjører den på fredag, mm. og så bare postet 2 uker senere. Ja. Så det er sånn, kontra hvis man måtte selge inn den ideen. Se det for dere da, Snorre sitter på hotellfrokosten og spiser majones. Ja, men du, det er jo... Og så kommer det en side sånn, men det er jo ingen som ser en fyr driver og spiser mat og spy, og det er jo litt sånn hån mot... vi har matmangel i verden og alt mulig, og så en annen sier sånn, ja, men gi deg, dette går fint. Og så ender man opp et eller annet sted, midt imellom, ja. Hvor det ikke er så sykt at du spyr på 9900 kalorier og ja, ja. Alt mulig. Og det blir heller ikke sånn en fin ting, det blir sånn midt imellom. Det blir, ja. Ikke, det blir ikke sykt, det blir ikke fint, det blir bare sånn, en fyr som spiste en del mye mat, og ble mett og sa sånn, ja, jeg trenger ikke mer enn dette. Blunk i kamera. Boom! Ja. Følg med i neste episode, ja. Hvor han skal spise burger. Ja, ja. Så spiser jeg 660 grams burger på EX. Det blir tamt, punchen er borte liksom. Da er det ikke ja. Vits å knuse på da. Men har ikke du noen greier med Amazon jo. Prime? Første norske dude eller noe. Stemmer det, ja. Stemmer det. Fikk med meg det, ass. Hva er opplegget der? Når får vi se det? Du, det mitt program som jeg har sveivet rundt med i noen måneder nå, det kommer
16. desember, tror jeg det. Juleprogram da? Ja, det blir juleprogram. Juleprogram. Ikke det helt tatt, men la oss behandle det som det. Ja. Siste luken I kalenderen. Det en nice sted å slippe det, for da sitter alle inne, alle har ferie. Mm-hmm. Oh, yeah. Og alle kan se hvor bra eller drit det. Det det som kjedelig. Ja, det så, for dette et sånt konsept som sånn, ja, det kan slå kjempe an, og det kan ikke slå an. Og det også litt sånn deilig, men det første gang på lenge jeg kjent på den der... Nerven. Ja, nerven. Ok, så nå, som du sier, det kan være mange som ser det. Og hvis det bra, så det kjempebra. Og hvis det ikke funker, så det kjempekjipt at så mange ser det, på en måte. Men det et litt sånn sammensurium av galskap. Det på en måte I sin base et prankshow. Oh. Men det heter The Spice of Life, for det handler mer om sånn... Det ikke bare pranks, men det handler om å på en måte rocke ved folk sin hverdag. Altså de aller fleste folk sin hverdag er ikke spise 9900 kalorier og spy på YouTube. Eller stå på en scene. Eller, de fleste sånn, de står opp, så trakter de kaffen sin, går på jobb, tar den samme ruten til jobb, gjør jobben sin, tar den samme ruten tilbake til jobb, lager en av fem middager som de er gode på, og så ser de på TV. Også, eller kontoret. Eller på kontoret, scroller litt på telefon og sovner opp igjen dagen. Altså man går nesten på automatikk. Ja. Wow. Så det handler om å på en måte sette, jeg har prøvd å sette meg I veien for den daglige. Så jeg har blant annet noe som heter The Pop-Up Game Show, som et game show som oppstår på de minst ventede stedene. Så for eksempel på bassistasjonen, I det folk parkerer og setter snuten I hølet oppe si, ja. Så åpner det seg en trailer med 50 publikummere. Røy kommer ut, jeg kommer løpende ut fra et hjørne, snakker I et kamera, og introduserer på et gameshow, og så kommer bort til den personen som står og fyller, og sånn, her har vi første deltaker, hva heter du for noe? Og det var en syk opplevelse. Ja, de står jo, altså de skjønner jo ikke en drit av hva som skjer. Og jeg lar de nesten ikke snakke, for jeg bare peiser på og sier sånn, hvis du fyller til et rundt tall, så spenderer vi full tank. Du klar? Hva dette for noe? Du klar? Ja, for faen, jeg klar! Og publikum høyer, og det bonusrunder, og et helvete stuk ut på bassistasjonen der. Faen, så gøy da. Ja, fett. Ja, så det handler bare om de der helt vanlige tingene, hvor du ikke forventer noe. Sånn, jeg skal gå og pante flasker. Og så plutselig ser alle som I butikken, plutselig publikummere, og du I et sånt insane gameshow med blinkelys og røyk. Det surrealistisk da, alt annet enn A4 hver dag ja. Plutselig da. Det et kult konsept. Det kult konsept, ja. Og så har jeg for å på en måte møte bestillingen til kanal, pranket mange kjendiser altså. Ja. Så det blant annet, for å tease en ting, så trodde jo Atle Pettersen veldig lenge at han var med på den norske versjonen av Carpool Karaoke med meg. Så endte opp med en sånn car chase hvor han trodde jeg var full og ble jaget av politiet. Så det var det var veldig gøy. Han kjørte I bilen. Han var livredd. Altså han sier vel på et tidspunkt nei, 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 nei. Tenk deg faen. Han litt sånn ordentlig opp mot det. Han en sånn svigermors drøm type fyr. Ja, ja, og vi kjenner han kjempegodt. Ja. Og vi har liksom ikke snakket det var en periode hvor vi ikke hadde snakket med han på ganske lenge så han sa jo at han tenkte jo veldig lenge sånn shit, kanskje han har liksom sklidt ut liksom at ting ikke går så jævla bra om dagen og jeg klarte liksom å presse ut en liten tåre der inne og han var helt sånn ok, shit, nå smeller det greit der ja, men du går inn I artilleriet ditt liksom av forskjellige verktøy du kan bruke ok, tåre fra skuespill tåre der shit, det du som går inn I hodet ditt ass. Jeg har jo vært en dårlig venn nå nå går du til helvete og lydmannen som vi hadde baki han ble liksom instruert til å liksom freak ut og sånn at lydmannen var bare dette går ut og vi alle stopper bilen ja Så det var jævlig Det er faen meg funnig Ja Så hadde vi så mange pranks som vi hadde lyst til å gjøre Men som I siste øyeblikk gikk til helvete da Vi ønsket jo å gjøre Altså jeg kom på en idé En kveld så jeg bare sånn Åh shit, det har jeg så lyst til å gjøre Å finne noen
det är flera kändisar som på måte, sliter lite med byggeprojekt eller hus och alltså mycket problem där. Och väntar på det när de kommer hem från ferie i sommar. Och så bara lagt en sån arkeologisk utgravning i hagen deras med massa folk och liksom ting som var funne i plastpåsar och sån utgravningstält och så. Ja ja. Och att det like hagen ja, liksom. Ja, alltså funne vikingdelar eller något ja, så gjorde att det var fredet grund och att de måste liksom lägga beslag på egendomen i en månads tid för att kunna göra utgravningar och liksom finna ting och så. Och det hade vi en person vi skulle göra det på, men i sista liten så var det sån, åh nej, det har varit några problem i familjen och sånt, och den som vi hade allierat oss med var sån, jag tror inte det är god stämning att göra det nu, för att nu är det lite sån lite dålig stämning i familjen och så vidare. Men det hade alltså varit fuckings episk, och vi hade liksom planer om att när den personen hade fått alltså var skicklig förbannad, att det skulle kunna liksom komma bärarna runt husgörande med en del av ett vikingskip. Att det var så, det var liksom det sista. Vi har funnit en del av ett känt vikingskip. Här är det bara liksom att sända in alla gravmaskiner för att vi har funnit the jackpot. Ja. Detta här är det fucking jackpot liksom. Ja, hus må rives. Ja, här ligger det en vikingkonge. Så här är det bara att stänga ner det hela upplägget. Åh, for fader, det er kult. Det kan også lades på at dere kommer fra kommunen, og så har det vært masse styr om nå på Kjømme og sånn, hvor tar vi runder og lades på at det her ikke søkt om, og dette henger jeg fra gammelt av, og folk blir så steik. Ja, folk blir så forbannet. Ja. Og det er det jeg hadde kjent meg igjen, hvis jeg kom hjem og plutselig folk hadde vært sånn, det er nye regler som ikke har fått med deg, og vi må rive platting, og huset her er ikke riktig sånn. Jeg aste meg så jævlig opp. Dessverre, det dekkes ikke, fordi hellig grunn er under lov. Ja, på ja, for jeg har jo ikke peiling på... Det finnes jo så mye regler når det kommer til sånn byggerett og eiendom og sånt som man ikke har peiling på. Så du kan jo nesten bare ligge hva du vil på folk. Og folk er bare sånn, ja, det kan være. Dette er paragraf 7-9 i den jævla greien. Men tror ikke engang som jobber med noen peiling. Ja, det helt... Jeg tror de må ha sånn oppslagsverk. Ja, de skal bare være sånn byråkrater og jævlige. Ja. Men ja. Altså, er det litt sånn... Med det pranks och så det må klaffe noe, det må klaffe som fan för att det skikkelig ska funke liksom. Alltså till alla där ute som har lust att lage prank show, ikke gjør det. Det är bara så å si meg, ikke gjør det. Det är ett helvete. Ja, det kan jeg faen meg se for meg. Altså, det är ett helvete. Det är sån först ska du finna på en prank och så ska du på något sätt pröva och gå in i den och finna alla de där hvis det sker, hvordan kan vi bygge på så att det inte bara blir för det var lätt hvis man ska pranka någon att man blir stående liksom fast för att man har inte tänkt för långt. Man tänker så ja vi gör det. Och så blir den personen chockerad och så har man inte något ställe att gå vidare. Man blir bara stående sån låt som man skulle gjort en arkeologisk utgravning då. Så det är typiskt sån detta kan vi ju. Jo, det kan vi. Nej, det kan vi inte. Jo, vi kan göra detta här så står man lite fast i den situationen då. Och det är där man hela tiden måste tänka så okej, visst det blir jättesint. Kan man då introducera en ting där så gör att de det blir liksom kastet litt ut av det om å tenke på noe nytt igjen. Ja. Kan hvis de har lyst til å gå, hva gjør vi da? Kan vi ha da noen som kommer inn og sier at nei, du kan ikke gå før du har signert noe. Så må man liksom tenke på alle de der eventuelle utfallene. Og så må man vite at den personen der på riktig tid. Ja. Man må liksom overvåke det hele tiden. For de kan jo ikke vite hva som skal skje. Sånn at hvis de sier sånn, du kan jeg komme en time senere. Hva gjør vi da? Hvordan sier vi at nei, du kan ikke komme en time senere? Alle de tingene der, som holder på å kauke så jævlig mye med en prank, som skal være 5-6 minutter på TV. Ja. Og det, tusen takk. Og det så mange ganger vi holdt på, hvor det skjedde sånne ting. Ja, det skjønner jeg faktisk. Vi står en hel gjeng klar, og så faller det sammen fordi at det skjedde noe med en person og sånt. Og det er... Det er tungt, ass. Å, det er et svært prosjekt, ja. Et jævlig svært prosjekt. Skal en 40 minutters episode, så da må du liksom putte inn fuckings 10 pranks. Da. Ja, ja, ja. Og det skal bare, ja. Nei, så det har vært dritgøy å gjøre det, og de gangene det har vært gøy, så har det vært helt sånn killer. Altså, det har vært så jævlig gøy når det klaffet, og så sinnssykt tungt når det ikke klaffer. Ja, så jeg gleder meg sinnssykt å få det ut. Håper folk liker det. Og så... Altså, det eneste som gjør at jeg håper ikke det går bra, for da må jeg kanskje lage en sesong til. Men hvis det blir en sesong til, og det går bra, så tror jeg, da er jeg litt mer forberedt på hva... Og da er det bare å name your price, og da på en måte. Ja, ja, men sånn, dette her, jeg har faen PTSD etter dette greiene. Ja. It's gonna cost you. Men,
Men forskjellen med der, du streamer jo en del også da. Ja. Det veldig mye mer sånn, det som skjer, det skjer, og bare legges ut til publikum med en gang. Veldig likt liksom live show da. Mm. Synes du det fett da? Altså jeg skulle ønske jeg kunne streamet masse mer. Bare for at jeg får denne radio-feelingen av det. Og sammen med radio, altså, da jeg gjorde morgenshowet, og da vi lagde P3-program og sånt, så er det sånn, du kommer på jobb, sitter på morgenmøte, så er det sånn, hva faen skal vi gjøre I dag? Og så må du bare hive ut, nei, jeg kan gå ut med live mikrofon og se hvor mange hotellfrokoster jeg kan få gratis I løpet av morgenen, eller du, jeg går ut på gaten og utfordrer folk I et eller annet. Altså, du må bare hive ut det, gå ut og prøve det, se hvordan du klarer å fikse den ideen så du kom på for en halvtime siden på best mulig måte. Og så må også gjengen som I studio på en måte hjelpe deg med det, og jeg synes det er det gøyeste. Det er det gøyeste, og kommer alltid for meg til å være det. For det denne, å jobbe med en ting I sånn 1,5 år, og så vise det, det så jævlig sårbart. Og du får liksom ingen, I den prosessen, så får du liksom ikke denne feelingen heller. Så denne dag til dag, kommer på shit, prøver å lage det, noe feiler, noe går bra, det nok det kommer til å ha lyst til å prøve å gjøre mer av fremover. Ja, fordi det sånn, du bruker kanskje 6 måneder da, på å lage noe uten noe som helst feedback fra noen, du bare, det 6 måneder inn, du en bunker, så grinder liksom. Sammen med den gjengen du lager det med, sant? Ja, man blir litt blind på det, kan jeg tenke meg. Ja, for du går fra og sånn, og dette kommer til å gå dritbra. Nei, faen, dette her kommer til å, dette suger det. Nei, det går bra. Folk har kommet til å hate det. Så du går har masse sånn shitty følelser uten noe som helst data. Ja. Du lever bare I en boble, da, så plutselig sprekker den når du egentlig lanserer det, og så det sånn brister I bæret. Da. Ja. Men det på en måte måten å jobbe med disse programmene på. Men det må jo være noe penger I det også. Ja. Hvor mye tjener du på de greiene du driver med? Jeg tjener greit. Gjør det? Ja, jeg er en heldig gutt. Som ballpark, mye penger tjener du? På TV? Altså på TV-prosjektene? Ja. Ja. Eller alt? Alt? COVID, på alt? Alt. Altså, jeg driver med så ekstremt mye da. Altså, jeg gjør TV-tingen, scenetingen, jeg driver med Nederlandslaget, med deg noen e-sportklubber og høyer og styrer. Så det noen år det går bra, noen år det går dårlig. Ja, men du jo utrolig talentfull, jobber hardt, og det skulle bare mangle at du tjener mye penger. Så det lov å være litt stolt av det. Men du ute etter en sum her, du nå. Ja. Ja, det jeg. Ja. Du kan få tippe en gang, og så skal jeg si om det varmt eller kaldt. På et sånn passe greit år, da, så tipper jeg 5 millioner. Ja, Det kanskje sånn mitt beste år noensinne, hadde jeg skjedd. Oh, yeah. Ja. Ok, men gi den mannen mer penger da, herregud. Ja, det synes jeg du fortjener, ass. Ja. Nei, men altså, på mitt absolutt beste år, så tror jeg nok kanskje det har vært riktig. Men, det far ikke dårlig da. Det helt sinnssykt. Det mye penger. Ja, men det helt sinnssykt. Det virkelig mer enn jeg noensinne trodde jeg skulle tjene. Da jeg, altså hvis du spoler tilbake 10 år, og jeg har til den dag I dag jævla forsiktig med pengene, fordi at jeg kommer fra ekstremt lite penger. Altså da vi vokste opp, min mor hadde ingen penger, altså veldig sånn. Hvis jeg spurte min far for eksempel, altså de var skilt, men hvis jeg spurte min far, kan jeg få et Lindeberg-belte? For alle gutter har sånn Lindeberg-belte. Så spurte han, hvor mye koster det? Så det koster 1200 spenn. Så lo han. Altså han bare lo I sånn 3-4 minutter. Og jeg skjønte sånn, ja, det blir ikke det da. Det blir ikke det. Sånn at nå også har jeg sånn den samme greien sånn banket inn I meg. Altså det å bruke mye penger på ting, det gjør vondt liksom. Sånn at jeg bruker liksom ikke så mye penger på klær. Jeg leaser en Peugeot, familiebil. Altså det sånn, jeg så redd for at de skal forsvinne en dag. Du en gjerriknark til beinmargen. Ja, for jeg ikke gjerriknark. Altså sånn, jeg kan være, hvis jeg på byen med kompisene mine og sånt, eller hvis vi på guttetur og sånt, så kan jeg være en fyr og si, vet du hva, jeg tar regningen.
Altså det ikke noe, altså det ikke noe stress. Jeg, det kan jeg fikse. Så, okay, sånn men, ting, ja. Men jeg merker på sånn og med familie med nå, altså, kjøper fine gaver til ungene, til damen, alt mulig. Du kjøper ikke en Ferrari liksom. Nei, med det der med meg selv, at sånn hvis jeg altså hvis jeg har sett en jakke, for det sånn, hvis jeg ser en jakke til 7000 spenn, så jeg sånn, er de syke i hovedet sitt i den butikken der, eller? Altså, jeg er så, så veldig sånn forsiktig med å kjøpe dyre ting til meg selv. For det har alltid følt det så, det har alltid følt det så sykt da. Ja. Å gjøre det. Det er jo nok forskjellig, ass. Ja, for jeg synes det nesten er litt sjokkerende at, at når noen når noen er på toppen av en industri eller ja, liveshow og programleder og da tenker jeg nesten man burde ha 15 milliarder eller 20 milliarder, skjønner du hva jeg mener? Men på det toppen jo, liksom av alt altså. Men det jo det som så altså, trist på en måte, men det jo sånn, hvor langt du villig til å gå for kommersiell verdi er egentlig det som styrer hvor mye du tjener som en som driver underholdningsbransjen i Norge. Altså, hvis du har, for det første, så tjener du penger for en kommersiell TV-kanal basert på den kommersielle verdien du gir. Ikke nødvendigvis hvor flink du Så det vil si at hvis du sørger for at programmet ditt kommersielt attraktivt, at folk har lyst til, altså at det reklampengene tiltrekkes til programmet, at du kan brukes i andre sammenhenger for kanal som bringer oppmerksomhet, som igjen bringer penger inn for sponsor og så videre, så får du mer penger, for at du av mer verdi, på en måte. Og samme jo det, hvis jeg hadde hatt lyst, så kunne jeg på en måte 4 ganger i uken åpnet matkasser og tatt skjeggvask og faen meg rumpevask for penger, og tjent det trippelte, kanskje, av det som jeg tjener i dag. Mm. Men det har jeg ikke lyst til. Ja, ikke sant. Og det er sånn, og sammen med eventjobber, for eksempel firmajobber, hadde man hatt lyst, tatt alle de kommersielle jobbene man kunne, gått på alle eventjobbene man kunne, og bare sagt tommel opp til de absolutt mest kommersielt attraktive programmene, så kunne man tjent masse, masse penger. Ja. Men det som trist er at på en måte, pengene reguleres ikke av hvor flink du eller hvor god jobb du gjør, på en måte. Hvor god butikk du lager. Hvor god butikk er du? Ja. Ja, merkevaren din. Ok. Du er liksom fatter, fordi han sier det. Han jobber jo 2 uker på, 2 uker av. Mm. Og så får du jo innimellom tilbud om å gjøre, du kan selge ut fridagen din, og da får du enda mer betalt, liksom. Mm. Så han, altså sånn, han jobber jo faen meg 24-7, for han sier at jeg er jo en hore på det tidspunktet her. Ja, ja. Jeg selger meg selv. Ja, sånn, ja, men det er jo det man er, sånn på tidspunktet. Nei, faen, eller? Mm. Så det liksom hvor mye man vil selge ut, eller ja, sånn, ja, sånt, ass. Men for min del så det sånn, apropos det å være sånn litt gjerreknark, det jo for at jeg har lyst på en måte å etterlate meg altså noe, for jeg nå føles det jævlig sånn glad kristen til å si det, men jeg føler meg så jævlig heldig som får lov til å drive med det jeg driver med, og når jeg får en tullete høy sum for å gjøre en firmajobb, eller skvise i meg en tube med mayonnaise fra Mills, så er det på en måte sånn, jeg har lyst til at disse pengene skal, altså de har kommet til meg på en sånn ekstremt heldig måte, jeg har lyst til å bruke dem til noe som på en måte kan leve utenom meg også, som for eksempel er prosjektet med Nerdelandslaget som vi har, som på en måte ja, kan vi bruke noen penger til å få det større, sånn at det er jo et prosjekt som på en måte lever utenom meg, og jeg har investert i som sagt en e-sportklubb og så videre, som er sånn, er det 7-7? Nei, det er, nei, jeg er med Zero Nation. Zero Nation, mener jeg, for det var hett i før. De het Nordavind før. Ja, stemmer. Hvor du var med å starte det, var det ikke det? Nei, jeg var ikke med å starte det, men da de på en måte trengte penger for noen år siden, så var de ute og på en måte letet etter penger, og så hadde jeg veldig troen på de to gutta som kjørte det, så sa jeg sånn, men du, jeg er griseinteressert i å på en måte være med og se om jeg kan være med og bygge norsk e-sport og den kulturen der, så jeg kan på en måte, jeg kan putte inn de pengene som dere trenger for et medieskap, og så gir det meg nok også. Så du er egentlig erkenørd?
supernörd. Du är supernörd, du är stolt supernörd. Ultranörd. Bare, yes. Ja, du har ju jag har ju sett lite på YouTube-videor där det sjuka gamingrummet ditt och ja. Ja, för jag tänkte oss för om det är en sån guttedröm med för det där vilt ut. Ja, det där måste köpa Ferrari igen. Sen måste jag göra källaren så runt ett fucking spaceship. Ja, för du fick ett sjukt sällskap, jag husker inte vad det hette, men gärningar. Ja, rebellkollektivet. Ja. Mm. To liksom verkligen bara gå all out och bygga en dungeon. Yes. Alltså det var egentligen flax att det gjorde det i corona, eller så tror jag det hade varit ändå sjukare, för det att det var någon det alltså utgångspunkt idén var så sjuk att jag är glad på att det inte gick. Det var en ting, bland annat en ting som vi måste ge oss på grund av att under corona och sånt, så var det var vanskligt att få tag i delar och så vidare från runt omkring då. Så jag skulle egentligen ha en sån robotarm. Så de har in på sån assembly lines, ja, ja. Som sätter samman bilar och sånt shit. Sån, ja. Ja. Skulle ha en sån som har en sån vägg som är mitt i rummet som skulle på något sätt kunna styra den så att hvis jag ville att rummet skulle vara helt öppet så kunde den bara flytta väggen, så hade jag på något ett öppet LAN-rum på något då, och så hvis jag ville ha deck så delrum i två så och det var sån absurd samtal när han en av rebellkollektivet kom och sa sån, du, vi har lite dåliga nyheter, den robotdamen från Taiwan den får vi inte. Så var sån, ah, så drar du gå ut som en gamingrum då, hvis ikke roboter kan åpne dørene for deg. Jesus Christ, det primitivt altså. Jeg trodde du sa at du skulle ha en robot av dem som hentet brys fra kjøleskap. Åh, oh, det hadde vært sykt. Det var også klart. Faen. Hva kostet det rommet? Det må jeg faen meg koste. Du liker prislapper, du. Nei, det kostet mye. Ja. Ja, det kostet mye penger. Jeg hadde satt av et budsjett. Och att på något har satt i tegningarna med robotarmar och elektriska skivdörrar, stål och sånt, så dubblade det sig. Då tänkte jag, vet du vad? Detta. Det är detta jag måste ha. Ja. Färdig snackat. Och om jag så för nog jag kan ju aldrig sälja huset med, tror jag. Det blir vanskligt att sälja det huset. Med mindre det en i familjen som är steinsjuk i hodet, för det är sån, åh, här är källaren. Och så trycker på den hemliga knappen under under trappen, och så öppnar det sig en bokhylla, och så är det alltså en nerdeguds skamvåta dröm. Ja. Det är inte som att pussa badet liksom, det är inte en investering som går rätt upp i värde. Men detta är en investering som faktiskt drar ner. Ja. Du hör liksom bara så kommer det rök ut. Åh, fan, det är det man får. Jag måste faktiskt få en liten sån rökmaskin som kommer ut varje gång jag öppnar dörren. Ja, med ljudeffekter och där är det rå. Men jo, fader, Ringnes herre. Ja. Du är lite fan av det. Alltså jag är alltså allt i nerdiverse, för att kalla det. Ja. Är jag väldigt fan av. Ja. Så jag är glad i drager och troll och alvar och trollmän och allt. Spilte du det Elden Ring eller? Ja, självklart. Fy fan, det gick viral. Jag så bara massa streams och han där ene streamer Ludvig, han skulle hade han streamat till han runda spelet. Mm. Och det var jävligt vanskligt. Om det var vanskligt, ja, det var helt sjuk sån där ja, för de som inte hänger med nå, så är det sånt äventyrsspel där du var det inte alltså sån var du går in eller du kommer in i en värld och så på något sätt ska du bara fighta monster. Du blir sluppen ned i en gigantisk värld i undiken nästan, så är det bara sån lycka till. Och så får du en slags, du får ju en du får en slags hint om att du ska landa vägen här och ska upp där. Men går du rätt upp där med en gång, så blir du mest sannolikt maltrakterad i trynet. Så du måste på något ut och leta lite, finna några vapen. Okej, jag drar ner till höger här in i en hula. Och ja, där fick jag några grejer. Och så efter vart när man är stark nog och sånt, så kommer man gå upp till där som spelar sig du ska, för då möter du en eller annan boss som när du prövar första gång, så tänker du sån, är det kudd? Eller denna här är helt omöjlig. För det är det du går in första gången, så är det bara du får det är ett eller annat tvåhodigt monster med slägge som bara murar dig i trynet. Så som du murar folk. Ja, så säger jag så sång där. Ja, för jag såg en fyr som tog en av de sista bossen eller vad det var, och där är det som han huskar alla attacksa hans, ja. Och du måste dodge, alltså komma där undan det, och liksom sån husker akkurat liksom vilka bevegelser, yes. Bevegelser man måste göra det i sån 5 minuter. Ja.
Du så syk da, det for å komme ett nivå opp liksom. Ja, ja, ja. Nei, altså, jeg husker at jeg streamet den første bossen der. Og den tror jeg brukte et par 30 forsøk på. Sånn back to back. Og du pro fra før da. Ja, du ganske god. Og jeg har spilt, mine 10.000 timer med spill da. Så det et vanskelig spill. Og, men jeg tror det det som tiltrekker folk også. At det sånn, når jeg først tar bossen, då är det lite den här minifölelsen av som säger på att det är en god dag på scen. Den här jag vill så resa mig och säga si, och bara i stekepanner och ja jag bara gå crazy ner i den stunden. Och så kommer upp till min kona efter på och säger vad är skrikingen säger okej. Okay, nu ska du höra. Vad jävla svårt monster sånt. Det var bara level 17. Folk säger att det require alltså folk bör vara 25 när du tar den bossen där. Har du 30 försök, murta han. Så den grej. Så sier min kone, så fint da. Og så er den følelsen over. Ja. Ja. Drepen. Ja. Fader. Så gøy da at du spiller på lille rommet ditt. Ja, det blir lyst for litt. Ja. Så flink å spille, du. Ja, greit. Hva faen, ja, det er sånn. Det er egentlig required å være level 25. Men jeg tok han på 17. Folk trodde ikke det var mulig, men jeg var faen, jeg gjorde det. Men jeg ser på meg, det var sånn når spillet slipper klokka 12 formiddagen på en fredag. Da har du på en måte informert familie og venner. Ok, jeg utilgjengelig neste 48 altså, timene. Altså, der var jeg sånn, før jeg hadde kids, da kunne jeg finne på å si til min kone sånn, du, til helgen, så kommer det et spill jeg gleder meg til. Det er keeper å spille helgen. Og da er det sånn, da var det liksom helt ok. Ja, men greit, da legger jeg andre planer. Nå med to kids, litt mer håret. Du, når helgen kommer, og ungene skal litt rundt omkring, og det full fest, da skal jeg spille. Då tror jag faktiskt jag har fått mig en sån taekwondo rundkick in I halsen. Visst jag har sagt det nu. Du må bruke lite tid på det men apropos kone och barn. Ja. Nå kommer vi till att faste spalte, hvor du må lägga dit til side. Ja. För nu är det fuck Mary Kill. Yes. Okay. Ja. Och där är det fuck Mary Kill med Marion Ravn. Ja. Nikolai Ram. Och Jan Thomas. Ja. Oh yeah. Nej, det är en god fuck Barry Kelsey sig. Det är varierat. Det är inte några upplagda goda svar där. Fuck med Jan Thomas, jag tror inte jag har turt. Det tror jag är våldsamt. Han har PTSD. Ja, men jag har sett någon sån undikbilder av han på det tror jag är våldsamma saker. Tror vi alla har det. Ja. Det jeg tror jag är något hyggligt. Han är man. Då tror jag man måste liksom gått för sån bedövelse man ska ha när man ska ha koloskopi. Tror jag faktiskt man måste fått då liksom skulle det gått så då måste du ha tillgång till starka medicament. Jag tror jag går. Alltså då måste man liksom ta en spröjte varje gång man skulle kosa sig I halmen där. Nej, så det blir Mary, Jan Thomas. Det tror jag. Tror han är flink. Är det grejt att drepa beasten då? Vad sa du? Bara drepa beasten. Ja, okay. Så vi fjärna en här men alltså kastrera han och ja. så nej. Jag ska lägga några föringar. Nej, det blir Mary Jan Thomas. Ja. För Jan Thomas är jag alltså uppriktigt glad I. Han är varje gång jag ringer han och sånt, världens snällaste fyr. Men alltid var det sån distré, alltid ute och gör ting så då tänker jag då är det varit möjligheter för mig att kunna spela I helgen och sånt. Ja, så det är det till att se. Han ska på några grejer, ska ut och höja. Jag kan sitta hemma och gamea. Dig. Ja, ha raw fooden klart när han kommer hem och ska ha sig en power shake. så hade det hade blivit fuck Marion Ravn alltså. Ja. Det hade blivit det. Men Nikolai Ravn gå. Nikolai ryker. Dessvärre. Sorry Nico. Sorry, men den där det I vart fall de två sista kan jag skönna väldigt gott. Eller egentligen grej så det helt grej. Det är bra. Ja. Det är väldigt bra. Ja. Og Jan Thomas, han jo også han som har minst peiling på Maskorama. Han kommer de sykeste ideene. Og ja, det er Madonna. Kan du holde på med Jan Thomas? Det min veninne, prinsessen. Ja. Hun så glad I fyrstak. Det John Cleese fra Monty Python. Hæ? Men kan du si Rabagast på bergensk? Rabagast? Litt sånn, mer sånn, yeah. Rabagast. Ja ja, och så på nordnorsk. Rabagast. Okej. Rabagast. Då har jag egentligen det jag trenger. Nej då. Till att tippa Rabagasten är Ryan Reynolds. Det är Ryan Reynolds. Åh,
Åh, det er på tungen. Ja, men Det Hugh Jackman? Det digg å bli sammenlignet med de da. Ja, oh, ja, de ja, samme det. Boss på de. Ja, det tror jeg. Det tror jeg ikke jeg har blitt Ja, nei. Men nei. Men det veldig bra show da. Maskorama? Mm. Ja, altså det jeg har hørt altså for de som ser på det, altså det er gøy. Ja. Og at han Rabagassen er liksom jækla bra. Han er gøy av fyr. Ja. Veldig gøy av fyr. Det har jeg hørt, ass. Men det virker som at du har funnet drømmedama. Ja, det vil si. Fordi ja, hun virker jævlig nice. Hun ga deg grønt signal til å bare gønne på dette gamerommet og alt. Mm. Ja, rett og slett, hun virker som en kul dame. Ja, det altså, altså det å drive med det jeg gjør, og kunne ha en familie, og være meg selv, alt dette oppi, altså, det er vanskelig for å tro at det hadde gått med en annen dame i Amina. Altså hun, ikke sant? Hun gir meg ekstremt mye, hva skal jeg si, altså, mye rom til å være meg selv, på en måte. Ja, det er jo veldig viktig med det du driver med. Men det er ikke alle her som har liksom funnet drømmedama i sitt liv, da. Nei, vi må ha noe å navigere oss etter. Mm. Ja, så jeg bare lurer bare på om du har noen ja, red flags på jenter. Jo, men det mener jeg, altså, dette er jo helt bare min mening på hvordan jeg ser på red flags. Men det er jo, akkurat det som vi snakker om der nå, er ganske klart red flag, og jeg blir sånn lei meg når jeg hører andre være offer for det. Det er den der dikteringen fra en kjæreste sin side da, om hvordan en kjæreste skal være, eller hvordan de ser for seg at familien skal være, altså... Det er ikke noe et samarbeid eller noe sånn, det er ikke noe aksept for den andre personen. Det er, ja, men min kjæreste, han skal ikke drive seg på fotball på søndagene. Mm. Så det vil ikke jeg at du skal gjøre. For min kjæreste skal ikke det. Jeg liker ikke sånne, å ha huset full i mannfolk og ha øl og nachos på bord og Manchester United roping. Det liker ikke jeg. Nei. Da er vi sånn, ja, men jeg liker det jo. Ja, fader da. Og du har jo masse drit som jeg ikke liker. Ja. Men... Hvis vi begge skal legge fra oss det vi liker å gjøre og de vi egentlig er for å kunne passe sammen og være i et forhold, det er a recipe for fucking disaster. For det, ja, det er greit, det kan funke en stund, men til slutt så går det til helvete på en eller annen måte. Enten at man bare er i dårlig forhold, at man er bitter på hverandre, for man unner ikke hverandre noe. Det er det som skjer til slutt, sant? At man hvis man skal nekte folk å gjøre ting de liker, så ender man opp til slutt med å få sånn, ja, men da skal faen ikke du få lov til å gjøre det du liker heller. Og så skal jeg begynne å bitche litt på de tingene du gjør. Men ja. Hvis det er motsatt, hvis man klarer å tenke sånn, jeg bryr meg ikke så veldig mye, eller liker så godt den tingen som du liker, men jeg ser at du blir glad for det, så jeg skal være med på noen av de greiene der, og jeg skal i hvert fall akseptere at du driver med det, for jeg ser hvor jævlig glad du blir av det, så får du akkurat det samme tilbake. Mm. Men, altså, det er så gøy, når på en måte, jeg har blitt litt sånn gaming-tryne utad, kommer så mange folk til meg med fest, med venner og liksom, andre steder også, og sier sånn, du, hvordan får du lov til å liksom spille sånn, damen min, hun, jeg får ikke lov til å kjøpe Playstation engang. Og da blir det sånn, for det første, kjøp deg en jævla Playstation. Ja. Altså, du må ikke be om lov til å kjøpe en fucking Playstation til ditt eget hus. Kjerp deg. Og det andre er sånn, det synes jeg er en dårlig kjæreste. Mm. Det er sånn, ja, men, min kjæreste skal være en som har lyst til å gå på tur på lørdagen, og jeg har lyst til at min kjæreste skal liksom være med meg og sykle og sånt, så bare, ja, det er greit det, men da må han også få lov til å gjøre det som han liker å gjøre. Eller få den bikk å gå tur med, det er gamer. Ja, men det da irriterer meg så jævlig. Og det er samme med menn som gjør det med sin dame sånn. Ja, ja. Ja, men min dame, hun skal ikke drive med sånn. Det er sånn, ja, men greit, men da kan ikke dere være sammen da. For ja. Hun driver med sånn. Er det total mismatch, og du må bare legge føringer og null kompromisser og sånn, så er det jo tydeligvis feil person da. Ja, men det mener jeg. Altså ja. Sånn, hvis du tenker sånn, ja, min kjæreste er perfekt, hadde han eller hun bare ikke drevet med det, så er det sånn, ja, men hvis ikke du kan akseptere det, da er ikke det kjæresten for deg da. Hvis du klarer å si, jeg elsker denne personen så mye, at jeg aksepterer det greiene der, som ikke er så jævlig fan av, og da må du gjøre det på ekte. Da må du akseptere det på ekte. Ikke bare sånn, si det. Og så komme med sånn småstikk etterpå. Ja, det er det verste. Da må du være en fucking mann og akseptere det på ekte. Og når damen kommer og sier sånn, jeg har gjort det og det og det, og du tenker inn i deg, dette her trigger ingenting i mitt gledesenter igjen, så må du fucking finne i deg og si sånn,
skamfett. Jeg har lyst til å være med på det en gang. Mm. For da får du det samme tilbake. Og da får man real love. Å fy faen. Det var et bra svar, ass. Down. Ja, det var bra. Ja, det er noen som har peiling, ja. Det er noen som har det bra. Som vi spurte sånt. Ylvis om det, og de sa, nei, pene damer, for de har hatt så mye flyt i livet, på en måte levd livet på litt easy mode, da. Så vi landet på at opererte damer det beste for de, siden de har på en måte, vært gjennom livets harde skole, før de innså at, nei, fuck it, jeg operere meg. Ja. Ok, så det var helt to forskjellige svar da. Det var ganske forskjellige svar, men jeg liker begge svaret like godt. Jeg synes det var jævlig bra svar, ja. Jeg var sånn, jeg synes det var jævlig bra også. Det er liksom, det finnes mye fisk i havet. Ikke velg noen som ikke du passer med å ha det litt kompromiss, og du må ha litt frie tøyler, og gi litt frie tøyler tilbake. Ja, du kan, du er kompatibel med. Det er chilleren, ja. Og ha åpne, litt åpne grenser, eller at flere ting er innenfor. Og at vedkommende er operert da. Hvis man skal, hvis du skal få en pose og sekk. Du er ute av det pose og sekk. Og en tom rumpe liksom. Da er du der. Pose og sekk. Ja, men altså, bare for å ta den siste, ta den siste i sånn love guru segmentet. Så er det sånn, man må bare tenke at, altså, man er selv en fucking uperfekt idiot. Og man finner seg mest sannsynlig også en annen uperfekt idiot. Og så er hele forholdet, og hvis det blir ekteskap og mulig, alt handler jo om å bare prøve å finne ut av sammen, hvordan man kan være litt mindre uperfekte idioter sammen. Mm. Og det er det som er gøy med det. For hadde det vært sånn at man gikk rundt, og det var en som var helt fucking amazing, og en som følte at det han ikke var det, det er jo ikke noe hyggelig det heller. Man bare erkjenner at begge to er, som vi pleier å si, just another asshole, og man må prøve å bare finne ut av det samme. Det er oss to mot verden, baby. Oss to mot verden, baby. Ja, du vet. Fucking stå utenfor og høre soverommet med denne boomblasteren og spille love songs. Kaste stein på vinduet. Feil vinduet. Men apropos, jeg har spørsmål, har du prøvd ny kod? Jeg har det. Du har det? Jeg har det. Å, fy faen, jeg var så... Har du kommet ny kod? Ja. Det kom ny kod her forrige uke eller noe. Mm. Å, faen. Fy faen, jeg hadde lyst til å streame det. Med Warzone? Ja, ja. MB2. Warzone er vel en egen... MB2? MB2 multiplayer er vel det som kommer, ikke da? Ja. Mm. Og campaign. Har du streamet det, eller? Har ikke det. Jeg installerte det faktisk i går. For vi hadde jo den 72-timer-streamen denne helgen her. Ja, fader, det er også... Jeg så Dennis Hauger var der. Dennis Hauger var der, og Kjetil Jansrud var inne og plukket hoder i PUBG, og ja, det var fullstendig gale hus. Fy faen, drøyt. Det er fett at dere fikk det så... Mye bra folk, altså. Ja, det var skamgøy. Skamgøy. Jeg så du drev med det, men var du våken i 72 timer? Nei, jeg var våken i halvparten av det. Halvparten, ja. Vi var seks stykker som måtte rullerte litt rundt det. Ja. Men det var to stykker som hadde seg... Hadde seg? Ja. På livestreamen? Ja, da rant donasjonen inn, altså. Kødder du sifra litt før, da? Det er jeg med på. Men det er vanskelig å planlegge sånne ting, sant? Ja. Det er vanskelig å gi en heads up. Du sitter og gjør også... Wow! Ok. Wow! Drittig i kamera. Ja, ja. Man føler det må rulle og gå, det er fra innsamlingsaksjon. Altså, headshots fører til mye, altså. Det var en som defeatet en boss, følte seg som top of the world, og følte seg stor av det. Fy faen, det er som fuck for forest omtrent, da. Ja, ja. Hvor du puler for en bedre sak. Ja. Ja, nei. Føler han top of the world, plutselig sto bikkja der. Oi, den var litt mer appellerende enn man trodde før man begynte å spille, og så... En gyllen mulighet, ja. Ting skjer. Hashtag ting skjer. Du vinner i Mario Kart, og da kan du velge. Jeg føler at det er, sånn, det er den beste sånn unnskyldningen for alt. Bare sånn, hvis du er i retten og sånn. Ting skjer. Du skylder jo faen meg 2,7 mil på skatten. Sånn. Hva kan jeg si? Ting skjer. Ja, det er sånn. Ok, ja, vi skjønner det. Det er redusert til straff. Vi ser dem, ting skjer, vi er helt enige. Det var hendelser som oppstod, herregud da. Det er sånn, du krasjet bilen og brant ned et barnehjem. Ting skjer da. Det er bare en liten del i et veldig stort univers. Har du noe å si? Jeg må bare si til ærede juryen og til aktoratet at jeg er veldig lei meg. Men hva skal man si? Ting skjer. Shit happens. Ja. Tvi. Ja, ting skjer. Ja. Nei. Men nei, det er greia på streamer selv. Jeg ble litt sånn fristet, for jeg så det faen meg på plakater ute. Du vet der hvor Disney Plus pleier å ha plakater og sånn. Der var MB2 plutselig. Ja. Da har de gått all in, ass. Ja, altså de bruker vel ganske mye milliarder på det spillet. Altså, jeg tror de er rimelig giret på at de skal selge litt. Ja, fy faen. Nei, så der... Men vi får streamere sammen en gang, da. Ja, det har vært jævlig gøy. Men du spiller på konsol, du.
Nei, jeg spilte på PC, spilte Warzone og Among Us var det vel jeg spist. Ja, det Among Us var det 2 ukers periode. Ja. Men Warzone var det ikke. Spilte forræder. Ja. Ja. Vi vurderte faktisk å kjøre en sånn forræder IRL, bare via Among Us, men... Kom, vent litt nå. Forræder IRL via Among Us? Så du tenker Among Us da? Du bare spiller Among Us? Ja. Forræder jo IRL. Forræder Among Us IRL. Ja. Ja. Ja, mind blown. Vi skal kjøre forræder bare digitalt. Som en YouTube-video, men... Så du skal spille Among Us? Ja, samle folk, få ut og spille Among Us, vinneren får 10 kår nå. Ja. Men jeg tror ikke det like, slår like hardt når du bare Among Us. Nei, jeg tror ikke jeg heller. Nå har vi liksom fått IRL-versjonen. Ja, vi vil gå tilbake da. Med stort produksjonsbudsjett på TV. Det er ikke det samme å gå tilbake og si sånn, nå gjør vi forræder... Bare Among Us. Og så, ok, la meg gå tilbake til tegnebrettet. Men var du, for det var en, jeg snakket med Randulle om det, og det var en jævlig syk tid, ass, fordi de bare la ut, altså sånn, de spilte i 6 timer da, og så fikk de 3 YouTube-videoer ut fra den 6-timers-session, og så bare pumpet de ut alle videoene, og hver video fikk liksom 150.000 visninger, liksom. Så det var bare gale hus. Ja, ja. Folk spiste jo de videoene som bare... Ja. Fikk du melka den kua nå, du, eller? Altså, jeg jækla dårlig på å melke kua. Jeg kommer som oftest når juren tom. Oh. Og sier sånn, faen, skal vi prøve noe Among Us da? For jeg jo sånn... Når jeg først får tid til å spille, da har jeg bare lyst til å spille de tingene jeg har lyst til å spille. Ja. Og jeg det sånn... Når det kommer til spill, så jeg sånn... Jeg spiller jævla mye av de nye spillene som kommer ut... Reffa at man er med i nederlandslag og skal prøve å preke litt om sånt. Så jeg spiller plutselig et japansk rollespill jeg, i 2 uker. Og så er det neste uke så er det et eller annet perifert indie-skytespill. Og så spiller litt World of Warcraft. Og så er det litt... så jeg klarer aldri å henge med på de trendene in gaming. Ja, for det var, jeg var jo i podcasten din der. Mm. Og dere spiller mye syk shit, ass. Altså, vi spiller alt vi. Altså, fordelt på oss i nederlandslaget, skal nesten godt gjøre å finne spill som vi ikke har spilt. Ja, det er sånn dyp, ordentlig nerdeshit, liksom. Altså, vi er så nerde at vi av og til... det er ikke ofte man blir fløy, men noen ganger, når du liksom har snakket om 15 minutter om sånn bitteliten ting i et spill som ingen har hørt om, så blir det sånn, ok, dette er ikke mange som sitter pris på deg. Nei, det er noen der. Det sitter 4-5 stykker og bare sånn, endelig en god samtale om ocarinaen til Zelda. Eller til Link. Ocarinaen, er det sverdet? Ocarinaen er det blåsinstrumentet. Åja. Oh, det lille blåsinstrumentet som han blåser på. Det blåsinstrumentet. Jeg vet ikke hva det blåsinstrumentet. Ocarinaen, det er jo den som du spiller alle. Munnspill liksom. Ja, det er munnspillet. Men kommer det ikke, er det Zelda-film eller serie, eller er det nytt spill som kommer? Breath of the Wild 2 kommer. Tears of the Kingdom. Det er spill? Det er spill, ja. Ok, for jeg mente jeg så serie på Amazon eller noe at det skulle komme. Men det er kanskje spillet jeg så da. Ja, jeg tror Fallout kommer som serie. Last of Us kommer som serie. Masse spill som kommer som serie. Men, når er det Zelda slipper da? Breath of the Wild 2? Ja. Rett over nyttår, tror jeg. Ok, ja. Det burde du faen meg ha lagt før jul, eller? Ja, men jeg tror ikke... det som er greia nå er at folk ligger litt så høyt når de lager spill, at de rekker aldri deadlinesene sine. Breath of the Wild skulle komme ut før jul, veldig mange andre spill skulle komme ut før jul, men folk klarer ikke å få det til. Ja. Det tar for mye tid. Ja. For det var en greie på COD før, husker jeg. Da var det... Altså, det slapp jo i november. Mm-hmm. Ja, det gjorde jo faen meg COD nå. Ja. Slipper november, eller oktober da, eller noe. Og så spiller mange det, og så er det mange som får det til jul. Mm. For da spiller du jo ofte på konsol da. Mm. Og da var det Christmas Snoobs. Yes. Jeg digger. Og når du har spilt i 3 måneder, så kommer Christmas Snoobs seg inn, og så, jeg fikk det til jul, ja. Pfff! Ja. Var det gøy, eller? Ja, ikke sant? Jeg har spilt i 3 måneder, jeg, motherfucker. Dette er mitt hver dag har jeg spilt. Jeg har gullvåpen på alle. Så var det let's go. Det er det som er tungt med å spille COD, for det er sånn, jeg lastet det ned nå, så du hadde med bare en kjapp game, så innser du at sånn, her er det folk som har spilt siden COD kom ut første gang. Ja. Det er det du merker. Her er det folk som har spilt. Altså, det jeg tror jeg har vært ute for meg i 3-4 dager eller et eller annet. Og folk har folk er stacked the fuck out. Er det så max level på rank? Og du tenker sånn, hvordan i helvete folk får til dette? Men det blir farlig, men det er ikke noe gøy lenger. På Warzone og sånn etter hvert når jeg spilte det, folk var så jævlig proffe og sånn etter hvert. Det var bare sjanseløst å prøve seg.
De flyr rundt og så det bare der liksom. Ja, ja. Det bare sånn, ja, det ikke noe poeng. Nei, det ikke noe poeng. Jeg går tilbake til Among Us. Ja. Ja. Gjør det. Men, jeg tror vi har sugt hjernen din tom for det meste som eller du kunne sikkert prate om. Det tror jeg ikke mulig. Ja, da skulle vi... Eller du, du tom nå? Ja, nå begynner jeg å bli tom også. Nå begynner jeg å lete etter, faen, hva det noe annet vi kan spørre om... Nå sugemuskelen min, det den som... Er gåen? Ja, det den som er gåen. Ja, men det helt greit. Så jeg vil si tusen takk for at du møtte opp her. Det var jo skam hyggelig. Og takk for at vi fikk prate med deg. Det var jævlig hyggelig. Det er jævlig stas. Ja.